Så det er ingen som tjener mindre enn 50 kroner. Kanskje tiggere også tjener mer enn oss. Jeg tror de også kanskje tjener mer enn oss. Taxisjåføren Abdul får ikke betalt for venting. Han må ha kunder for å få betalt. Og veien til kunden er lang. Hva skal vi gjøre? Hva skal vi gjøre hjemme? Vi kan ikke sitte hjemme. Så vi sitter bare her i bilen og venter til så at etter 3-4-5 timer det kommer en kunde, så vi kjører og kommer tilbake igjen her. Taxireformen som Høyre innførte den 1. november 2020 har ført til at over dobbelt så mange har fått løyve, altså rett til å kjøre taxi i Oslo. Det synes Abdul er problematisk. Det blir kjedelig. Man kan ikke sitte bare sånn. Så det er bare sosial media som hjelper, at vi kan sitte her mange timer. Nå skal vi rydde opp i taksinering. Vi skal stanse frikjøpet og sikre næring, ordne forhold der kundene er trygge og sjåførene har en jobb de kan leve av. Vi kan ikke leve av nå. De tenker kanskje vi tjener veldig mye, men de vet ikke hvor mange timer vi sitter i taxi. Da Ap kom til makten, skulle de innen 100 dager komme med et forslag til hvordan frislippet i taxinæringen skulle stanses. Men i taxikøen er situasjonen fortsatt den samme for Abdul. 102 dager senere er taxireformen enda ikke forandret. Samferdselsministeren har nå gitt beskjed om at det kommer til å bli innført krav til dem som skal ha løyver i drosjenæringen. Og grunnen til at det er viktig er at mange personer som drosjesjåføren dere har møtt, tjener nå mindre fordi det er veldig stort antall løyver i forhold til antall oppdrag som er å få. Vi kommer til å skru stikken stadig bedre i retning av at det er dem som lever av det fulltid som skal kunne gjøre det i fremtiden. Vi kan ikke finne noen ny yrke. At vi kommer, NAV liker jeg liker ikke. At jeg sitter hos NAV og jeg tar penger derifra. Er det meg? Ja. Etter flere timer i kø er det endelig Abdul sin tur. Men for mange av kollegaene hans er det mange timer i vente.